og krosse i grøn. Og Bryne spiller fodbold, og livet er skønt. På tribunen er publikum med. Der findes ikke noe bedre å se. Store står og står og synger. Ja, det er bra det, Vegard. Vi vinner! Vent dere, eller? Vi vinner! Vent dere? Ja. Vi har ikke flaks, sånn at vi er ikke med. Vi har ikke flaks. Vent dere. Bra jobb, jente. Da går vi inn. Du kan det, jeg husker. Da går vi inn. Snakkes. Snakkes neste fredag. Vi er med på!